det vært dessverre litt lang tid da, for å si det jeg postet først, og så for å poste nå en liten trekning. Så hadde du sikkert husket, så skulle jeg male taket mitt, og det har jo tatt litt av tid nå i koronatider. Så det har vært malt ikke bare én gang, men det har vært malt fire ganger, for jeg ikke klarer å bestemme. Så la oss først begynne med noen bilder av første prosess. Så den endelige fargen til slutt. Det ble gull. Hvem hadde gjettet den? Skal vi se. Her ser dere gulltaket. Altså, jeg vet fargen kommer ikke ordentlig fram her når jeg filmer nå. Det ser jo mer sølv ut enn gull. Men det er gullete. Så hvem hadde vel gjettet det, at taket skulle bli gullfarget til slutt? Ikke jeg i hvert fall. Så det blir spennende å se hva mannen sier når han kommer hjem. Og for å hjelpe meg med litt retning, så har jeg da min lille bollejente, Lupita. Så du kommer og trekker. Kan du si hei til alle sammen? Hei. Ok, lukk øynene dine, og så svirle rundt. Og hvem den heldige vinneren? Arne Andreasen. Ja. Og hva sier vi til det? Gratulerer med dagen. Ok, teknisk sett, ja. Gratulerer med dagen, men... Oppe der! Gratulerer, Arne! Du har nå vinner flaske champagne, og når du kommer en tur nedover til Spania, så skal vi personlig ta og levere den. Ha det bra, alle sammen! Ha det! Ha det!